Takk. Min første tema om ta det fra Luka evangelium. Gå fra meg, Herre, for jeg en syndig mann. Petrus oppriktige råp om gjeld og skriftemål sakrament. Og jeg leser. Det Luka kapitel 5 fra vers 4 til 11. Da han var ferdig med å tale, sa han til Simon, legg ut på dypet og sett garn til fangst. Mester, svarte Simon, vi har strevd hele natten og ikke fått noe. Men på ditt ord vil jeg sette garn. Så gjorde de det, og fikk så mye fisk at garnet holdt på å revne. De ga tegn til arbeidslaget i den andre båten at de skulle komme og ta i med dem. Og da de kom, fylte de begge båtene, så de var nær ved å synke. Da Simon Peter så det, kastet han seg ned for Jesus spurte og sa, gå fra meg, Herre, for jeg en syndig mann. På en historie Peter hadde å fortelle. Det var ikke... Det var ikke en god natt for å fiske. De fanget ingenting den natten. Og de var sliten og hadde allerede vasket garnene sine. De var klare til å legge dem fra seg og reise hjem og slappe av litt. Det var en skuffende natt. De mislykkes forferdelige den natten. Mitt fokus i denne presentasjonen er på setning. Gå bort fra meg, Herre, for jeg en syndig mann. Dette er reaksjonen til Simon Peter, da han oppdagte den mirakuløse fiskefangsten. Det gjenspeiler Peters dype forledelse av uverdighet og hans anerkjennelse av Jesus makt og herlighet. Dette er en påminnelse om den forvandlende kraften til skriftemålet, sakrament og Guds barmhjertighet og tilgivelse. Mine kjære venner i Kristus, sorg over synd er en universell opplevelse for alle kristne, for deg og for meg. Og for å være en ekte Jesus-disipel, må vi først innrømme og erkjenne vår uverdighet for Gud. Erkjennelse av våre synder vil enten forhate vår hjerte mot Gud, eller få oss til å syne synd og falle på kne i omvendelse. Peter falt på kne, og det var derfra Jesus kalte ham til å bli menneskefisker. Vanligvis, når vi går til legen, så innrømmer vi at vi er syke. Vi forteller legen om smertene, vi forteller legen om symptomer og ubehaget vi opplever i kroppen vår. Det er først da lege kan begynne å finne diagnosen og måte å behandle oss på. Men hvis vi går til legen, og legen spør oss om vi har noen smertemerkelige symptomer, og vi sier ingenting, jeg er ikke syk, så kan ikke lege vite nøyaktig hvordan han skal hjelpe oss. Det er viktig og innrømme at vi er syke. Først, da kan lege kunne behandle oss og gi oss resepter på medisinen. Slik er det også med sjelen vår. Jesus kan tilgi alle våre synder
oansett hvor arvelige og hvor mange de er. Han kan tilgi alle våre synder, oansett hvor mange år vi har ikke vært på skriftemål. Men han kan ikke tilgi oss hvis vi ikke erkjenner vår uverdighet. Gud kan bare tilgi dem som strekker seg til ham i sorg og omvendelse. Etter den mirakuløse fiskefangsten anerkjente Peter Jesus som Herre over livet. Han kaller ham allerede mester. I dette øyeblinket har Peter en åpenbaring, ikke om hvem Jesus er, og den er viktig, men om hvem Peter er. Han sa til Jesus, gå bort fra meg, Herre, for jeg er en syndig mann. Peter står ansikt til ansikt med sin egen sjels fordavelse. Han står ansikt til ansikt med sine egne menneskelige svakheter. Peter sammenligner seg selv med Kristus og oppdager hvem han er. Peter er ydmyk. I vårt samfunn i dag er det en general tro på at alle sykdommer kan behandles med moderne medisiner og teknologi. Men jeg kan fortelle dere at åndelige sykdommer kan bare behandles på åndelige vis. Noen ganger trenger vi bare å høre Kristus fortelle deg om meg gjennom presten i en skriftemålstol. Gå i fred, min datter. Gå i fred, min sønn. Gud har tilgitt deg alle dine synder. Det er den medisinen vi kanskje trenger noen ganger, og ikke en psykolog eller en terapi. Jeg kan si at problemet er ikke å synde. Problemet er ikke å falle tilbake til samme synde igjen og igjen. Det er ok. Men problemet er å nekte å erkjenne at vi er mennesker, og nummer to, at vi er svake. Det er den vi lærer fra Peter, da han sa til Jesus, gå fra meg, Herre, for jeg er en syndig mann. Jeg inviterer hver enkelt av dere til å tenke over det, til å spore seg selv personlig. Hva slags kateket er jeg? Er du typen overbevist kateket? Er du typen jeg vet alt kateket? I know it all. Er du en ydmyk kateket som har rom til å lære mer fra andre? Er du typen kateket som er avhengig av Guds visdom og erkjenner at du bare er et redskap for Gud? Hva slags kateket er du? Gud kan bruke deg og meg effektivt når vi er ydmyke. Det var bare etter at Peter falt ned og erklærte sin ydmykhet for Gud, at Jesus sa til ham, vær ikke redd, fra nå av skal du fange mennesket. Ja, som kateketer er vi alle avhengige av ferdige materialer fra kateketesenter for å undervise. Vi er avhengige av våre ferdigheter, talenter og våre evner.
Alla dessa tingene hjälper oss i vårt arbete, men det är Gud som bringer öppningen genom vår insats. Det är icke vi som vinner människor till Gud, det är Gud själv. Vi är bara hans redskap. Så se på det den helige Paulus säger: jag plantet, Apollos vannet, men Gud gav växt. Därför är det icke nu, varken den som plantade eller den som vannet, bara Gud är nu. Tänk i ett ögonblick på din trosresa som kateket. Har vi frykt för Gud, till tros för vem vi är, till tros för vår stack eller svack troen vår är? Är vi stand till att erkänna vem vi är föran Gud? Vår historia som kateketer är som Petrus. Vi blir först kallade till att följa Jesus och vara människofiskare och undervisa i den katolska troen och visa barn och unga människor Guds väg och bringa dem närmare Gud. Kort sagt, din huvuduppgave som kateket är detsamma som kyrkans uppdrag och mission, nämligen själens frälse. Men akkurat som Peter, då ville vi nu en gång visst lite med många ting i livet, visst lite i vår familj och kristenliv, visst tilles på små och lure på om våra barn verkligen gör en forskjell och har betydning. Visst lite med att tro på katolska kyrkans morallära. Visst lite med att tro på mässen och salje under konsekrationen. Och att brue och vinne fortsatt ser lika ut. Detta var situationen till Peter. Han var med Jesus som apostel i 3 år. Han lärde mig och var vittne till många mirakler från Jesus. Men vad gjorde han efterpå? Han förnekte Jesus 3 gånger. Och igen efter Jesus död och korsfästelse förlåt den samma Simon Peter och andra discipler sitt discipelskap och vände tillbaka till sitt tillgivliga yrke som fiskare. Så lik vi läser det i Johannes evangelium kapitel 21. Simon Peter sa till de andra: jag drar ut och fiskar. Vi blir också med. Så de gick avsted och steg i båten. Men den natten fick de ingenting. Den natten fangade de ingenting intill Jesus visste sig för dem på bredden och bad dem kasta garnerna på den andra sidan av båten. Där de gjorde det fangade de en stor mängd fisk. Kära bröder och systrar i Kristus, denna upplevelse hjälper oss till att förstå den komplexa och dynamiska naturen av Petrus tros reise. Där han beväger sig från tvivel och osäkerhet till en djupare förståelse och förpliktelse till Jesus. Detta minner dig och mig på att tro i Gud är icke en statisk ting. Nej, det är icke en statisk ting. Det är nu en gång zigzag och aldrig en rätt linje. Och vår tro på Gud kan bara växa och utveckla sig över tid genom upplevelse och möte med Gud. Och låt mig gå tillbaka lite och se hur i det gamla testamentet en man han så upplevde detsamma.
Og den er jo hvordan Herren kaller Jesaja til profet. Og vi leser fra profet Jesaja kapitel 6. I det året da kong Usia døde, så jeg Herren sitte på en høy og opphøy trone, og kanten på kappen hans fylte tempelet. Serafer stod overfor ham. Hver av dem hadde seks vinger, med to dekket de ansikte, med to dekket de fotene, og med to fløy de. De ropte til hverandre, «Helig, helig, helig er Herren Sabaot. Hele jorden er full av hans herlighet.» Da sa jeg, «Hvem er jeg? De er ute med meg, for jeg er en mann med urene lepe, og jeg bor i et folk med urene leper, og mine øyne har sett kongen, Herren over herskarenes.» Da fløy en av seraferene bort til meg, og henne hadde han en glo som han hadde tatt med en tang fra altaret, men den røyte ham ved munnen min og sa, «Se, denne har rått ved leppene dine, din skyld er ta bort, og din synd er sonet.» Da hørte jeg Herren røst, han sa, «Hvem skal jeg sende, og hvem vil gå for oss?» Jeg sa, «Jeg sendt meg.» Jesaja kom ansikt til ansikt med Gud. Han ser Gud i hans herlighet som sitter på hans trone. Han ser til bedelse som er der. Han følger Guds makt, og han anerkjenner at han ikke er kvalifisert til å tale for Gud, fordi han har urene leper. Han tenker på tingene han har gjort, eller sagt, løgnene, slanderene, og spør seg selv, «Hvordan kan Gud bruke mine urene leper til å snakke til sitt folk?» Vi kunne også spore vår selv. Mine sære venner i Kristus, hvem av oss som sitter her er kvalifisert til å tale for Gud? Hvordan kan Gud bruke deg og meg til å snakke inn i andres liv? Hvordan kan vi være Guds redskap for å overføre tro til de barna og unge menneskene vi underviser i katekismen? Vi vet hvem vi er, ikke sant? Jesaja visste hvem han var. Den hellige Paulus og Peter visste hvem de var. Og Jesaja sa, «Kan jeg tale for Gud med denne urene lempe?» Men Gud brukte ham allikevel, fordi Gud kan fjerne urenheten fra våre lepper. Mine kjære venner i Kristus, det var først etter at profeten Jesaja gjenkjente urenheten i leppene hans, at Gud kunne rense dem. Mark ordet gjenkjente. To recognize our unworthiness. Som jeg sa i begynnelse om den syke personen og legen, så må vi gjenkjenne vår urenhet før Gud kan rense oss. Det er derfor vi går for skriftemål. Vi gjenkjenner vår manglende evne til å fjerne det selv, så vi råper ut til Gud i ydmykhet. Men hva kan vi lære av måten Peter og Jesaja hadde med Gud? Først er anerkjennelse av deres synde og uverdighet. Denne anerkjennelse går sammen med ydmykhet. Fra kallet til profeten Jesaja ser vi at etter å ha hatt den store visjonen om Guds herlighet, utbrøt han, «Hvem er jeg? Jeg er dumt.
For jeg er en mann med urene leppe, som bor blant et folk med urene leppe, og mine øyne har sett kongen, herskarenes Gud. Det samme skjedde i kallet til den hellige Paulus. Paulus fortalte i ydmykhet om hvordan han fullfylte det tillitlige kirke, og hvordan Guds nåde gjorde ham til hvem han er. Han sier, for jeg er den minste av apostlene. Jeg er ikke verdig til å kalles apostel, for jeg har fullfylt Guds kirken, men ved Guds nåde er jeg det jeg er. Ved Guds nåde er jeg det jeg er. De andre gjenkjenner er endringen av deres yrke. Og Peter, etter å ha sett miraklet med den store fangsten, ble svært forvirret, og som et resultat av dette falt han ned på kne for Jesus og sa, gå bort fra meg, for jeg er en syndig mann. Det var sammen med profeten Jesaja bekjente Peter sine synder og erkjente sin uverdighet. Jesus styrker ham ved å si, vær ikke redd, fra nå av skal du fange mennesket. Automatisk ble yrket hans endret fra å være fiske til å være menneskefiske. Det tredje kjennetegnet er deres villighet til å ta opp ansvaret med å utføre oppdraget som Gud har kalt dem for. Spørsmålet er, hvor ofte erkjenner vi våre synder? Hvor ofte aksepterer vi vår uverdighet? For å gi rom for Guds nåde til å forvandle oss og gjøre oss til gode praktiserende katolikke og god praktiserende kateketer. Her kommer forsoningssakrament inn. Det er bare ydmykhet som får oss til å erkjenne hvem vi er når vi mangler Guds herlighet, for å komme til ham og si, Herre, forvarm deg over meg, for jeg har syndet mot deg. En stolt person kan ikke akseptere at han har syndet og trenger Guds nåde. Gud arbeider alltid med dem som ydmyker seg selv, og det er gjennom dette ydmykhetshandlingen at hans nåde og øyeblikkelige vil forvandre vår nåværende tilstand til en bedre tilstand. En annen viktig aspekt i vårt åndelige liv og vekk som kateketer er lydighet mot Guds ord. Tenk på hvordan Jesus reagerte på Simon Peters mangle på tro og lovte ham opp. Vi vet at selv om Simon Peters tro ville svikte igjen og igjen, men ville Jesus være der for å lovte ham opp og gi ham muligheten til å begynne på nytt. Til slutt vil Peter bli en leder blant apostlene. Poenget er dette. Selv når folk tror at Gud ikke vil elske dem på grunn av de tingene de har gjort i livet, så er Gud fortsatt der for dem. Han vil ønske dem velkommen tilbake i sine armer gjennom sin nåde og barmhjertighet. Dessverre, i vårt samfunn i dag, føler mange seg ikke velkommen i kirken. Og de spør seg selv, hvorfor skal jeg gå i kirken? Ingen vil ha meg der, og jeg føler meg isolert. Jeg føler meg ignorert.
Andre tenker at bare gode mennesker går i kirken. Og jeg er definitivt ikke et godt menneske, så jeg trenger ikke å gå dit. I dag, la oss be Herren om nåde. Nåde til å finne oss selv ansikt til ansikt med Gud i skriftemålet sakrament. La oss være åpne og ærlige, erkjenne hvem vi virkelig er, og gå og si sammen med Peter: gå bort fra meg, for jeg er en syndig mann. Når du føler deg uverdig, uttrykk det til Jesus i en skriftestol. Og du vil høre Jesus selv si til deg individuelt, gjennom presten i absolusjonen: gå i fred, dine synder er tilgitt. Når Peter ber Jesus om å dra fra ham, går ikke Jesus fra ham, men i stedet inviterer han Peter inn i et vennskap som vil forandre livet hans. I vår åndelige reise kan veien være tøff, kompleks og gå i sikksakk. Men jo nærme vi kommer i Guds makt, jo mer blir sjelen vår klar over hvor uverdige og malplasset den er. Jesaja ble livredd inntil en engel fløy til alteret, tok en varm kull og gråt ved leppene hans med det. Og Jesajas frykt smelte bort med en gang, fordi hans synde ble tatt bort. Se, denne har rått ved leppene dine. Din skyld er tatt bort, og din synd er sonet. Jeg har en oppfordring til hver enkelt av dere i dag. Når vi går til messen i dag og mottar Kristi legeme, tenk på hendelsene som fant sted med profeten Jesaja. Tenk på det varme kullstyrke som ble plassert på Jesajas leppe. Jeg mener, tenk på Kristi legeme som en påminnelse om det kullet som er livets brud. Det er Guds nåde. Det er Jesus Kristus selv. Det er Guds lam som tar bort verdens synde. La oss be. Herre Jesus Kristus, jeg erkjenner min egen uverdighet foran deg. Tilgi meg mine synder, og gi meg nåden til å bli et verdig redskap for å lære dine ord og gi videre den katolske troen til barna og unge mennesker. Amen. I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen.